jeg tror det viktig for oss som foreldre å signalisere at vi kan sette grenser. Det. Tror bare vi må vise henne litt tillit. Litt tro på at hun faktisk kan sette seg et mål selv og nå det målet. Og der tror jeg den taekwondoen kan være kjempebra. Taekwondo? Altså, vi snakker jo her om at du skal lære seg å sette grenser. Det jo det vi... Det viktig, og grensesetting kjempeviktig. Og det kanskje hun lærer seg grensesetting på taekwondoen. 14 år gamle Sara Møller har hatt problemer med å finne seg til rette i en enkelt idrett. Og for foreldrene har dette tidvis vært krevende å håndtere. Det jo lett å bli charmert av entusiasmen til Sara, ikke sant? Og det, jo, men jeg har blitt det mange ganger. Jeg skal innrømme det, men så det jo sånn at den iveren ikke alltid varer. Bare i år har jo Sara sluttet på både tennis og sprangridning. Og det klart, golf, basketball? Basketball begynte hun jo ikke på, så det feil å si. Orientering, jazzballett? Ja, men altså, hun gikk jo ikke på jazz. Kajak? Kajak? Ja, kajak! Ja, den ja. Ja, kajak begynte hun jo også på da. Men, cheerleading, innebandy, slalom, sykling. Nei, ok. Ja. Men vet dere hva jeg har lest? Hvis man vil bli best i verden, dette forskning altså. Hvis man vil bli best i verden i en idrett, så burde man ikke spesialisere seg før man 12. Ikke sant? Og sånn sett vi bare 2 år bak skjema. Ikke sant? Så det dummeste man gjør, det å låse barn sitt til en idrett. Og det har vi ikke gjort. Nei, det har vi ikke. Det har vi fulgt bra opp. Jeg tror faktisk ikke det finnes en idrettsforening ikke har betalt kontingent i nå de siste par årene. Mm. Vi må si nei til Sara. Klarer du å si nei? Ja. Altså nei. Altså ja, jeg klarer å si nei. Ok, ok. Joho! Hva? Nå, vet du. Nå, vet du, Thorvald. Det var så kaldt. Tror jeg vi har funnet aktiviteten til Sara. Altså. Dette var gøy, altså. Ja, men Hilde, dette en tomannsbolig, ikke hundehotell, da. Nei, nå snakker vi med naboen, og det ikke noe problem. Vi kan ha den i garasjen, men det var så kaldt at jeg hadde ikke hjertet til det. Så. Ja. Du vet Sofia i B-klassen? Mm. Sofia i B-klassen? Ja. Ja, hun har begynt på tennis, og det vil jeg også. Tennis? Ja, jeg elsker jo tennis! Har du ikke prøvd det før, da?